Taffelpikene er Sara, Ingrid og Ole. ADA-prosjektet er et prosjekt der vi har bestilt musikk av 7 kvinnelige komponister. I think this is a fantastic project, the ADA project, to also give visibility to female composers, also to let us talk about our music. Første hovedmotiv er jo og det kommer jo egentlig så enkelt som at det bare smelter og så dripper det vanndråper fra taket. Og det å kunne skrive en bra hardingfele, eller lage en bra hardingfeleslåt, det er så jævla fett, liksom. Kan jeg prøve at du gjør sånn? Takk, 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 takk. Jeg har lyst til å spise det, eller drikke det, eller noe. Så liker jeg jo godt at det er treblås. Det er et kult sound i de tre fargene som dere har, da. Jeg har jo bi-instrumenter også. Jeg synes det er veldig mange muligheter bare i det. Sånn som den der kontrafagotten. Det er jo en helt syk lyd. Det er som en sånn dyr. Sånn stort sånn der. Det er jo det der øyeblikket. Ikke sant? Åh, akkurat det der ga meg noe som jeg på en måte vil ha ut da. Og det jeg synes er veldig fint med det norske musikkmiljøet, at folk leter etter komponister som kan skrive for dere. Og på en måte kan være med og bidra til deres uttrykk. To just play dots on a page is not that important. And that's why this kind of this project with Taffelpikene is also important, because I also don't see this division between jazz and classical and what have you. I feel we play music.